President, vi har nå holdt på i snart 7 timer med debatt om vi skal få lov å ha et system som gjør at vi kan komme tilbake til å finne tak i de som har gjort ugjerninger i samfunnet. Og noen mener at det skrittet, som mange av oss mener er riktig, som mener å vil ha et sikkert samfunn, så mener de at dette fører til overvåkningssamfunnet. Har følelsen av at de tror at vi har et Stasi i Norge som skal sitte og analysere dette her, og så analysere hver enkelt person for å kunne ta motreaksjoner mot hvem som helst. Altså, storebror ser det, sier de. Nei, storebror ser det overhodet ikke. De dataene som samles inn, vi kan godt kalle det i et svart hull. Det er ingen som rører de dataene med mindre at det er skjellig grunn til mistanke om en ugjerning som fører til en fengselsstraff på 4 år eller mer. Altså, her er forskjellen. Hvis du hadde hatt de dataene tilgjengelig hele tiden og kunne bruke dem til et eller annet, ja, det er noe annet. Men de dataene blir gjemt, så ingen har tilgang til dem, med mindre at retten har sagt at politiet får anledning til å bruke det for å oppklare en ugjerning. Det kan da umulig være et overvåkningssamfunn. Det er jo fordi at vi ønsker å ha et godt samfunn som beskytter oss mot de som har gjort sånne ugjerninger. Tidligere så drev jeg luftromskontroll av fly i lufta, og der var alt registrert. Alt ble logget og teipet. Men det var det ingen som brukte, med unntak av de gangene det var gjort noe feil, og når du skulle gå tilbake for å se hvem hadde gjort feilen tilfeldig her. Ingen reagerte på det, fordi at det er jo da, du må jo stå for dine handlinger, enten det er her eller der i samfunnet. Men det ønsker vi altså ikke hos noen nå da. Det som var utgangspunktet, i alle fall på Høyre, når vi startet å forhandle om dette her, det var at vi skal få til en lovgivning som tilgodeser det som er behovet i Norge. Og så kom i andre fase om tilfredsstille dette datalagringsdirektivet. Ja, de gjorde det. Kanskje det var litt synd det da, når vi hører at samferdselsministeren sier at de var også interessert i å få et norsk lovverk, men når det ble sånn at det tilfredsstilte datalagringsdirektivet, så ble det ikke så bra lenger. Det var kanskje litt synd, ja, men i alle fall, vi har kommet frem til et lovverk som vi er enige i. Anundsen sier frihet. Ja, frihet gjør noe galt. Det er det det må være. Og så har vi fått høre at dette koster svært mye. Jeg startet med kryptering allerede i 1966. Da var det komplisert. Da kostet det mye. I dag er kryptering en svært rimelig sak. Så det er nesten mistanke om at når Samferdselsdepartementet sier at dette blir svært dyrt, så lurer vi fælt på hvor den informasjonen kommer fra.